Side 262 i kompendiet, sentralgrenseteoremet. Helt øverst der så skal jeg skrive inn, helt øverst på side 262, skal jeg skrive inn noe som ikke står i kompendiet. Så det har jeg lyst til at dere skal skrive av det jeg skriver på tavla nå. Det er bare en ligning og en setning, så det er veldig kort. Så hvis dere har plass øverst på side 262 her oppe, så skriv følgende ting som vi skal prøve å se på som en oversikt. For stokastiske variabler x bar lik 1 over n x1 pluss x2 pluss og opp til xn. Dette her er jo bare gjennomsnittet. Dette her er jo bare det gjennomsnittet vi lærte om i kapittel 1. Men forskjellen på det her og det vi lærte om i kapittel 1 er bare det enkle faktum at den her x-bar og x-an, det er her i dette tilfellet kapittel 7 stokastiske variabler, mens det i kapittel 1 bare var observasjoner. Men formelen er det samme. Men objekter er forskjellige, for objektet det dreier seg om i kapittel 1 var observasjoner, og objektet det dreier seg om i kapittel 7 er stokastiske variabler. Og det at vi deler på 1 over n, for det er jo snittet, det er ikke veldig viktig. Det er bare en skalær faktor, eller en konstant, så den er ikke viktig. Men det her sier sentralgrenseteoremet, som det dreier seg om, det sier det at uansett hvilken sannsynlighetsfordeling hver enkelt har, det her er sannsynlighetsfordelingen. Så hver stokastisk variabel er assosiert ved en sannsynlighetsfordeling. Og det betyr at det her er sannsynligheten for at den x7 har verdien ditt og datt, eller sannsynligheten for at det inntreffer, er gitt ved sannsynlighetsfordelingen. Så hver enkelt stokastisk variabel har en p assosiert ved seg. Jeg skal skrive det som en ekstra ting. Det hadde jeg faktisk ikke tenkt å skrive, men jeg vil kladde litt på siden her, så hvis dere skriver det helt på hjørnet her, da, for eksempel, helt inn i kroken her, så skriver dere, så hva vi skal skrive da, hver stokastisk variabel har en sannsynlighetsfordeling assosiert ved seg. Enhver stokastisk variabel har en sannsynlighetsfordeling. Så en stokastisk variabel x, når det er oppgitt, så er det alltid en p assosiert ved det. Og den kan vi kjenne, eller vi kan ikke kjenne. Den kan være tabell, for eksempel. Eller det kan være hypergeometrisk, normalfordeling, Poisson, eller hva som helst. Men hovedpoenget her er det at enhver stokastisk variabel
den har en sannsynlighetsassosiert ved seg. Sannsynlighetsfordeling, P av x lik x i. Så. Hver av disse x-ene her har en P av x assosiert ved seg. Den har en P av x, den har en P av x, og den har en P av x. Dersom det er slik at alle disse er de samme, altså de er lik P av x alle sammen, og la oss si at denne kan være tabell, P av x kan være altså tabell, Poisson kan være binomisk, whatever. Men la oss beskrive det, la oss ta et eksempel, at for eksempel den her er bin np, og at denne er bin np, denne er bin np, og den er bin np. At alle disse her er binomisk fordelt med en n og en p. Alle x-ene og alle x-ene har samme sannsynlighetsfordeling. Og det er en eksplisitt formel for det. Hvis de er binomisk, så er det ikke tabell. Da er det en formel. En matematisk formel, en komplisert en, som vi ikke trenger å ha i hodet, men det er i hvert fall en formel. Og jeg kan slå opp for dere, bare for å vise dere hva det her er. Det kan dere slippe å gjøre. Her har vi oversikten vår fra formelsamlinga. Jeg er veldig giret på at vi begynner å lære å bruke den. Og binomisk så ser det sånn ut. Så den eksplisitte uttrykket for P av x lik x, dersom en stokastisk variabel er binomisk fordelt, det ser sånn ut. Dersom det er slik at vi har en sum av like, altså at høyresiden her er bind, og at det er bind på alle sammen, og den binden er lik, da sier sentralgrenseteoremet. Jeg er usikker på om dere i skrivende stund forstår hva det her innebærer fullt og helt, men la meg kommentere det her. Myen her, det er forventningsverdien til den enkeltfordelingen. Sigma i andre, det er variansen til enkeltfordelingen her. Med andre ord. Siden vi har NP her, og vi antar at disse her er binomisk, da er myen her NP. Det er et godt spørsmål, jeg skal kommentere det nå. Men før vi går til det spørsmålet, hvorfor den her er i andre, og skal kommentere den her, så den myen her er forventningen til enkeltfordelingene på den siden. Variansen til en enkeltfordeling. Variansen til en enkeltfordeling x i. Det er jo bare sigma i andre. Det er jo sånn det alltid er. Bare en liten kommentar på det her, at var er like sigma i andre alltid. Og det er varians er like standardavvik i andre alltid.
Det er bare definisjoner. Den ene litt mer hensiktsmessig å bruke i andre sammenhenger. Men det som hovedpoenget da, at denne her, denne er 1 ganger P, 1 minus P. Og det er for enkelt fordelingene, eller enkelt stokastiske variabler. Så den myen, eller forventningsverdien, og den variansen som står her, de refererer til enkeltfordelingene. Og det er det sentralgrenseteoremet sier. At gitt at enkeltfordelingene er my, og enkeltfordelingene xi her er sigma i andre, så er fordelingen til x bar denne. Er normalfordelt med samme fordeling, nei, med samme forventning, men med en varians som er mindre for det at vi deler på m. Og sånn blir smalere når vi tar snittet. Så legg merke til en ting. Høyresiden her er binomisk, men venstresiden er normalfordelt. Er dette her en motsetning i forhold til det vi har lært om før? Har vi ikke sagt at venstresiden liker høyresiden da? Hvordan kan jeg da si at venstresiden er normalfordelt, mens høyresiden er binomisk fordelt? Er ikke det en motsigelse? Venstresiden må nå være like høyresiden. Ikke når det stokastiske variablene blir det sagt. Jeg vil ha sagt det på følgende måte. Her er det likhet. X bar er bare snittet. Så det er et faktum at venstresiden liker høyresiden, punktum. Men P-en assosiert ved denne er binomisk. Mens P-en assosiert ved X bar snittet er normal. Og det er fullt lovlig. Det er fortsatt likhet her, men samtidig så har de forskjellige p-er. Og det er ok. For det jeg sa da, det er at hver enkelt x har en p assosiert ved seg. Så den har en p, den har en p, og den har en p. Og den p-en er binomisk. Denne har også en P. Men den er normal. Og du ser at vi skriver ikke likhet her, vi skriver en sånn bølgetegn, og det betyr at det er P-en assosiert ved denne, eller P-en assosiert ved denne som er normal. Så det er faktisk ikke en likhet dette her, det er bare at si hvilken P denne er assosiert ved. Så der var vi heldige, eller kanskje flink, når vi sier at det er ikke likhet her, det er bare en bølgetegn som sier bare det at den P-en assosiert ved den X-en der, den er normal. Den P-en assosiert ved den X-en der er binomisk. Det er bare det vi sier. Så vi sier ikke at det er likhet her, vi sier bare at det er den P-en assosiert ved den forskjellige, har den ene eller andre fordelingen. Så venstre side eller høyre side gjelder fortsatt, det gjelder alltid, uansett. Det som er hovedpoenget her, det er da at den faktoren her er ikke veldig viktig, og det å dele på n. Det som er hovedbeskjeden, eller hovedinnholdet i sentralgrenseteoremet, er at summen av stokastiske variabler, selv om de har en viss fordeling, så er summen av dem normal,
selv om hver enkelt er noe annet. Det er hovedinnholdet i CLT, sentralgrenseteorien. La meg si det en gang til. Selv om summen av stokastiske variabler som har samme fordeling, altså summen i dette tilfellet av binomiske stokastiske variabler, bare du summerer mange nok, bare du tar gjennomsnittet av mange nok, så vil summen ikke bli binomisk, men summen vil bli veldig nære normal. Men hvis vi tar ekstremtilfellet da, hvis vi bare har hatt én, tatt snittet over én ting, da, det har ikke holdt. Da har vi ikke hatt mange nok forsøk. For da har vi fått at binomisk er lik normal. Skal jeg si, bare med ett forsøk, og det er for lite. Men hvis vi har mange nok sånne enda, så vil summen av mange binomiske gi én normal. Det er innholdet i sentralgrenseteoremet. Dette er oppgave 5 i øving 6, som vi skal se på i neste timene. Det er fra 2 til 4 i dag. Det ser sånn ut, og det var den oppgaven med den bilforretningen, Slottlem, som har x som antall solgte biler per dag. Og der x, ser vi her, den var oppgitt, og den var ikke på oss, og den var ikke bindet, den var tabell faktisk. Så her har vi en tabelleksempel, og den tabellen, den ser sånn ut som det her. Så skal vi på slutten regne ut helt på de aller siste oppgavene, så skal vi regne ut følgende på F. Hva er sannsynligheten for at bilforretninger selger mer enn 220 biler i året? Bruk sentralgrenseteoremet. Og her er tipset. Og dette er hovedpoenget. Skal vi se om vi kanskje får alt på en linje. Ja, sånn blir det kanskje 250. Det de spør om da, det er summen av antall biler de selger på dag 1, dag 2, og opp til N dager, der N er antall åpningsdager som bilforretninger har i året. Jeg husker ikke hva det var, 330 dager, noe sånt, åpningsdager i året. Noe sånt. Så det vi skal finne her, er summen av alle X-ene. Men der hver enkelt, og hvis dere har skrevet ut en oppgave, så skriv her en pil ned på sånn som det her. P av x1 pluss x2 pluss x3 pluss bipipambam opp til xn. Så skriv sånn at denne er tabell. Denne er tabell. Denne er tabell. Og denne er tabell. Og det er samme tabell. Så hvis dere har øving 6, så på aller siste siden, vi skulle finne den der, ja. Så ser vi at vi skal finne antall biler solgt dag 1, antall biler solgt dag 2, og det skal være, vi skal finne ut sannsynligheten for at det var mer enn 220 biler i året. Jo, men da må vi summere antall biler som selges hver dag, da. Og hvis summen av alle de 303, var det 330 eller 303? 330 åpningsdager. Hvis summen av alt av biler solgt i alle de 330 åpningsdagene i året bikka 220, ja, da har du solgt mer enn 220 biler i året, og vi skal finne sannsynligheten P for det. Sannsynligheten for at antall biler solgt dag 1, 2, 3 og alle åpningsdagene skal være større enn 220,
Det er sannsynligheten for at butikken selger mer enn 220 biler I året. Med andre ord, selv om hver enkelt av disse her en tabell, så kan vi bruke oss av at en sum av stokastiske variabler, som enten kan være hva som helst, for eksempel en tabell, som har en P tilhørende som en tabell, den vil være normalfordelt. Og det gjør det mye enklere, for da det tabelloppslag. Hvis ikke, så måtte vi ha brukt tabellen og gjort det på den måten som vi alltid bruker å gjøre, sette inn I definisjonene og sånne ting, og det kan bli en del arbeid. For her skal vi summere 330 ledd, det ganske mye. Man vil slippe å gjøre dette her 330 ganger, hvor vi gjør det på en elegante måten her, og sier at ja, siden vi skal summere veldig mange sånne enda, så det som om vi gjør et stokastisk forsøk 330 ganger, og det ganske mye. Jo, men da blir denne her normalfordelt, og da kan vi benytte oss av det, og gjøre tabelloppslag på vanlig måte. Og det vi da gjør, at vi bare tar den der, og så deler vi på Nils, på denne, og så deler vi på Nils her. For det lov. Det alltid lov å dele på Nils her. Og hvis du deler på ene siden av ulikheten, har det en positiv tall, så det ikke noe problem med å snu tegnet og sånne ting. Vi deler på N her, 330. Ja, da må vi også dele på N her, 330. Men hva x1 pluss x2 pluss x2 delt på n? Jo, det nå bare snittet det. Jo, det jo bare at snittet skal være større enn eller lik 220 delt på n. Og det jo 220 delt på 330, hva det blir? En av dere som har det på kalkis? 0,66? Ok, 0,67 da. Runder opp det. Ja, men poenget da vi tilbake til business, og dette her normalfordelt. Den n. Selv om dette tabell, og dette tabell, og dette tabell, så denne normal. Ja, men da det bare å gå fra x-verden til z-verden, standardisere til z, tabelloppslag, ferdig. Spørsmål? Da går vi tilbake til formelsamlingen. 263, helt øverst på side 263, der det formulert med ord det jeg har sagt nå flere ganger, at sannsynlighetsfordelingen til snittet av en stokastisk variabel med samme sannsynlighetsfordeling, at disse her samme, uansett om de diskret eller kontinuerlig, de vil for store n bli normalfordelt. Altså n her må være tilstrekkelig stor, og hva tilstrekkelig stor? Det ikke så enkelt å si noe generelt om det, for det varierer fra gang til gang. Og så hvis du starter med en fordeling her som veldig lik en normalfordeling, så bare summen av flere stokastiske variabler, også normalfordelt, og det skjer ganske fort, at det blir en god tilnærmelse. Hvis disse her veldig langt fra en normalfordeling, for eksempel en P-en assosiert ved denne bipolar,
Husker dere hvordan en bipolar så ut? Sannsynlighetsfordeling. Sånn, ja. Det er en symmetrisk bipolar. Hvis du har en asymmetrisk, da, så kanskje den sånn. Den bipolar. Og hvis hver enkelt av disse her bipolar, ja, da vi litt lengre ifra å være normalfordelt, så da trenger vi litt flere forsøk å ta snittet av før den blir normalfordelt ved god tilnærmelse. Men for å få en feeling med, bare som en tommelfingerregel, som ikke er noe matematisk bevis eller noe sånt, så den N her grovt etter størrelseorden 30, da vi i de fleste tilfellene innenfor. Det på det størrelsesorden vi på. Og når vi her har 330 åpningsdager, så vi i hvert fall innenfor. Det her sier følgende. Hvis jeg slår opp på side 263, så sier den kommentaren her, den bare sier det at hvis vi husker og så på den simuleringen vi gjorde med terningkastet, så var altså gjennomsnittet på terningkastet 3,5 hele tiden. Om du tar bare to forsøk, så gjennomsnittet 3,5. Eller om du tar 16 forsøk, så gjennomsnittet fortsatt 3,5 i antall øyne på et terningkast. Med andre om det som ikke endrer seg, det er tyngdepunktet til denne. Men hvis vi har for eksempel her, la oss si P av x lik x bar her, og så x bar, og så har vi en sånn en. Når vi for eksempel gjør to forsøk, og hvis vi gjør tre forsøk, eller flere forsøk, la oss si her, n lik 8. Hva er forskjellen på disse her? Og hva er likt? Hva er det som er bevart i disse to sammenhengene? For bevaringslova skal jeg til å si er ekstremt viktig i fysikken. Og vi kan nesten si at en ting er bevart her her. Altså det er noe på den røde som er lik, altså det samme som noe på den hvite. Hva er det? Ja. Arealet er alltid en. Arealet under disse her. Og det er derfor når den her blir litt slankere, og så hvis pressen litt sammen, da må den skvises opp, fordi at det arealet her må være lik en uansett. Så derfor så må den være litt høyere. Så det er det som er bevart. Om du vil, det samme. Men hva kunne du si om tyngdepunktet her da? Endrer det seg, eller er det det samme? Det er det samme. Hva er standardavviket, altså bredden på sannsynlighetsfordelingen? Er det det samme, eller endrer det seg? Det blir mindre, ja. Og det blir mindre, sånn som vi ser her. Du tar bare bredden til den hvite her da, blir det egentlig, som er ganske bred, og så deler du på N. Og hvis du deler på 330 da, så går det fra en veldig bred fordeling, som betyr at det kan være store variasjoner fra dag til dag. Altså noen dager kan du selge null biler, og hvis du er kjempeheldig, så kan du selge 10 biler på en dag. Altså det er stor variasjon, stor usikkerhet. Så denne kan være stor. Men snittet over et helt år, og hvis du da tar og deler på 330, da får du bare en usikkerhet som er mye mindre. Og det betyr at gjennomsnittet av antall biler solgt per år, når du snittet over et helt år per dag, det var en som løser en oppgave. En som har fått E av X bar og 0,75, stemmer det? Jeg liksom husker feil. Ja. Så det betyr at
Forventningen av gjennomsnitt over et helt år er 0,75 biler per dag, når vi snitter over et helt år. Og det er det samme som gjennomsnittet av på en dag, som også det samme. Men hva er variansen her da? Variansen for en dag var ganske stor, var det ikke det? 0,78, ja. 75. Mens variansen til gjennomsnittet, det var 0,75. Så vi ser da at usikkerheten når vi snitter over et år er bare 0,75 biler pluss minus noe som er kjempenære null. Altså veldig liten variasjoner. Men så her er det veldig store variasjoner, nesten pluss minus en bil. Altså variasjonen her er større enn forventningen. Altså for noen da, hvis det er en gitt dag da, hvis vi bare ser på en gitt dag, så kan det jo være skikkelig uheldig å selge null biler. Eller hvis du er svinheldig, så kanskje du selger fem biler på en dag. Altså store variasjoner fra dag til dag. Men når du snitter dette her over et helt år, så har du noen gode dager, og noen dårlige dager, og så har du snittet over det her over et helt år, da blir det rimelig 75 pluss minus nesten null. Men her blir det pluss minus et veldig stort tall, som er faktisk, variansen her er større enn tyngdepunktet. Så variasjonene er større enn tyngdepunktet. Altså det betyr at den her er egentlig veldig brei, da. Den overdriver veldig da. At den blir veldig sånn. At hvis det her er 0,75 biler, så betyr det at ja, du kan det like godt, selge. Det er en viss sannsynlighet for at du faktisk får selge 3-4 biler en dag. Det er fullt mulig. Eller også en sannsynlighet for at du selger null biler. Men hvis jeg ser på den røde her nå, så ser vi at sannsynligheten for at denne, når vi snitter over bare 8 dager, da er sannsynligheten for at du selger null biler veldig liten. Men fortsatt er tyngdepunktet det samme, 0,75. Og hvis vi da snitt over 330 dager, så blir den enda smalere. Kjempesmal. 0,00. Mens tyngdepunktet er det samme. Og det var det som var egentlig poenget med denne oppgaven her. Oppgave C, det er at her skal vi bare fylle ut den tabellen her med forventning og varians, tyngdepunkt og spredning. Og skal vi si at ja, den er tyngdepunktet er det samme, men spredning av usikkerheten er mye mindre i en tilfelle enn det andre. Det er hovedpoenget med tabellen her. Og hvis du bare setter opp en tabell, så er det enklere å se bare ved stirremetoden at den her er lik, den er forskjellig. Det er den kommentaren som står her. Så hvis du går på 264, det er bare en alternativ måte å skrive sentralgrenseteoremet på. Og den skal ikke gå gjennom i detalj, bare nøye meg med å si det at siden x-bar, her ser vi, siden denne her er normalfordelt, da blir dette her bare et tabelloppslag med Gauss-integral g, g av z, når vi standardisere fra x-verden til z-verden, eller fra x-bar verden til z-bar verden. Og det er det jeg her sier da. Og her er tommelfingerregelen vår.
på 30, det ikke en absolutt regel, men det en tommelfingerregel. Da går vi på side 266. Da skal vi gjøre noe som egentlig er veldig beslektet, men det mange som blir forvirret av dette her, og ble forvirret selv når jeg las dette her og laget kompendiet første gangen. Og det er følgende. Sentralgrenseteoremet, det sier at du er nødt til å ta summen av forskjellige. Og når du summerer bare mange nok, så blir den der normalfordelt, selv om hver enkelt av disse her er for eksempel binomisk eller tabell. Men det finnes også en del kriterier at når du bare har en variabel, sånn som der, da vi for eksempel har x, hvis du gjør det sånn, og så ser vi da at den her er bind, det kan vi faktisk ta og skrive opp her. Vi skal ta og skrive det på en litt fornuftig måte. Vi får se hvor jeg ble av arket mitt da. Der var jeg. Hvis vi tar og går øverst på en side her, på side 266, så er det litt plass her. Og da skal vi skrive det jeg skriver her, som ikke står i kompendiet, for det tror jeg er litt oppklarende i forhold til oversikten, som ser forskjellen på det her og sentralgrenseteoremet. Og den bare sier det at hvis den der er binomisk fordelt, vi har bare en stokastisk variabel, så vil den samme stokastiske variabelen under en del betingelser som vi skal komme frem til, være tilnærmet lik normalfordelt. Under visse betingelser. Altså, her har vi summen av mange, men hvis du ser på det ekstremtilfellet, da bare summen av en, så er det her bare en sum av en variabel. Og det er store forskjellen på det kapitlet her, 7-8, om de skrevne fordelingene, som blir normalfordelt til slutt. Her er det bare en variabel på venstre sida, og en på venstre sida, og en på høyre sida. Mens CLT, da er det mange, altså mer enn 30 da, som regel, mange x'er på høyre sida, der summen av mange blir normal. Mens her er det bare at en binomisk blir normal. Og det er forskjell. Nei, for da er vi plutselig her igjen. Altså, det som er forskjellen, for du spør om det kunne vært to, og det er et godt spørsmål. Altså, hvis det er summen av flere stokastiske variabler, da er vi på en måte i sentralgrenseteoremet. Men hvis vi bare ser på det tilfellet med 1, så er det sånn at, jo, da vil 1 binomisk variabel bli veldig tilnærmet lik normalfordelt. Men det er et veldig godt spørsmål dette der, for du spør om det er 2. La oss si at det var sånn da. Så er det faktisk riktig det du spør her da, for det at om vi hadde hatt 2 stykker, så kan også summen av 2 binomiske fordelinger under visse betingelser som vi skal komme tilbake til, være normalfordelt. Ja, og jeg skal vise deg et eksempel på det her nå. Hvis dere kan få slappe, og dere kan være på andre siden, skal jeg bare vise dere det. Her er et bilde. Den svarte her er normalfordelt, for den er sånn glatt og fin, den er kontinuerlig. Men den binomisk, den er hakkete, for den er diskret. Og det er den blå. Og vi ser at det er ikke så veldig langt unna, at de er sånn noenlunde lik da i hvert fall. Det er litt noe går utenfor og noe går innenfor, men det er ikke så veldig langt ifra. Så det er det her å si, under visse betingelser, så vil
så vil den binomiske blå være lik den normalfordelingen som er svart da. Så det betyr at under visse betingelser, så skal vi komme tilbake til det som sagt, så vil en sånn en være lik en sånn en. Det betyr at den P-en assosiert ved denne. Legg merke til det her, for dette gjelder fortet. Altså, det er ikke X-en for så vidt som er helt lik. Det er den tilhørende P-en. Når vi sier sånn bølge greier, så betyr det at det er P-en som er tilnærmet like hverandre. For det her er et bilde av, det er ikke X-en, men det er P-en. Det er bildet. Så den bølge tegnet her, det betyr at det ikke er den X-en som er lik den X-en, kan du si. Men det er en tilhørende P-en som er lik hverandre, eller tilnærmet lik hverandre. Det som er saken her, er det at det vi skal se på her nå, vi skal formulere som et lite teorem, det er det at her da, jeg skal bare her er setningen som vi skal komme tilbake til neste time, er det at dersom vi har en binomisk, og vi kanskje ville snudde på det her og starte med venstre siden binomisk at den her er bin starter med bin NP og den blir, eller går over til om du vil altså går over til under visse sannsynligheter, under visse betingelser så vil den her bli normal. Og da ser vi at det her er betingelsen som må være oppfylt, og da må vise, det må vise matematisk, og det skal ikke vi gjøre. Og vi skal bare forstå konsekvensene av det, og det er forstå teoremet, det er ekstremt viktig for oss. Med andre ord, dersom den x-en der har en p, som er binomisk, så vil det under disse betingelsene, så vil den x-en der bli normal i stedet for, med god tilnærmelse. Men da må vi spørre spørsmålet, hvilken my skal stå her? Hva er forventningen av en binomisk variabel? Jeg må også huske det i hodet. Hvis ikke kan jeg få lov å slå opp i formelsamlingen. Vi skal slå opp for dere, kanskje. Skal vi se og lure på om det er der. Binomisk. Hvor var den? Der. Det der var binomisk fordeling. Denne NP. Og hva var standardavviket da? Nei, variansen jeg ikke husker det. For en binomisk. Stemmer. Og det som skal inn her da, det er denne. Som skal inn dit. Så hvis dere går på i kompendiet, og faktisk går da på side 270, hvis vi bare skriver inn det, så kan du faktisk skrive her på den der nå. Formelen der kan vi faktisk gjøre det som en siste ting i den timen her. Er den e av x-en der? Kan dere bare skrive en pil np ned på den x-en der? Og standardavviket t en binomisk fordeling, det er jo selvfølgelig sigma av x er lik kvadratrota av n ganger p, 1 minus p. Og det der kan vi skrive ned her på denne på side 270. Side
270. Så skriver jeg at en sigma der. Det er kvadratrot av np1 minus p.